Ja, nå vi på toppidrettssenteret, og vi har fått nye treningsmetoder for Petter her nå, som skal få opp pulsen litt og formen fram mot VM, så utholdenheten skal forbedres, så derfor så Petter I gang på Stormølla her. Går det bra? Ja, første gang på rulleski. På rulleski da I 20 minutter hele mitt liv. Har du gått på ski før egentlig? Ja, hvordan ser du ut? Du jo fra Arendal, mener jeg. Ja, jeg går ikke mye på ski, men jeg litt naturtalent for alt da. Ja, det det. Jeg har gått på ski fem ganger mitt liv. Ja. Ser bra ut nå. Nå får jeg litt vanskelig balanse da. Det ikke noe. Nei, dårlig med spor. Nei. Og hvor fort går det nå? 8,4 kilometer I timen. Og 2 grader stigning. Yes. Ja, det bra. Og dette jo bare oppvarming, da.